Hva forventningene til dagens Birkebeineren? Nei, jeg skal prøve å gå like fort som sist gang jeg gikk da. 4.34 gikk jeg på da, da var det... Det egentlig målet, men formen dårlig, så vi får se. Hvorfor går du fredagsbirken i stedet for lørdagsbirken? Nei, jeg skal på klassetur i helga, så da... passer det bedre med fredag egentlig. Midt i blinken. Ja, tusen takk. Hva målet ditt? Nei, kom i mål, full føre. Hvilken del av løpet synes du mest krevende? Det blir jo starten. Hvordan vil du legge opp løpet? Nei, ta rolig starten, prøv å øke etter kort. Hva synes du om Birkebeinerarrangementene? Det var bra. Bra organisert. Takk.